khona eba alivula kuyenta satifange o chiso klemo nipo klipo chisi klemo nipo klipo chisi klemo rufse bufso klemo chisi rufse bufso klemo chisi rufse bufso hvor kjente jeg kjente at han lukta en grusom forferdelig stank og det kom fra munnen hans og armhulen og nedentil og munnen var gul fra 15 års gammel tobakk. Jeg ropte, jeg vil ikke, onkel, lukta ekkelt! Vet dere hva jeg synes dere skal gjøre? Dere skal reise dere opp, slik at dere står på dere. Og så skal dere ta kikkertene deres. De er en kjempestore forstørrelsesklasse. Og så skal dere vende dem opp. Og vet dere hva som kommer til å skje? Det må være forferdelig å være så forelsket. Det er herlig at dere kan elske det så mye. Ja, du kjenner det virkelig oppskattet. Hvis jeg bare får låne pistolen. Fy faen, det er for jævlig! Du har tenkt å stjele min idé! Men bare gi opp pistolen, du jeger. Dere kan begge skyte dere. Dere kan skyte hverandre. Pang, pang! De står allerede i døra mine små på vei vekk fra meg. Jeg tar på mitt bredeste smil og ber om å få snakke med barna alene. Jeg la meg en scene. Jeg var trøtt av scene. Er dette her dere vil? Spør jeg en jente på 9 og en gutt på 7. Vil dere virkelig flytte hjem til pappa? Begge nikker. Jeg har aldri begynt å male. Jeg vet. Jeg vet. Jeg begynner å snakke til dem gjennom nøkkelhullet. Beredd å kysse føttene deres, hva som helst. Jeg tenker på mamma.